Det blir jo en litt annerledes jul i år, men en ting som er sikkert er at folk elsker stygge julegrensere. Og jo styggere og mer glorete, jo bedre. Så derfor så ønsket vi i Competas å utforske litt hvordan en maskinlæring kan hjelpe oss med å lage en stygg julegrenser. Vi startet med å definere hva en stygg julegrenser er. Deretter brukte vi tusenvis av bilder av jul fra internett, så vi matet den med en maskinlæringstjeneste, som da hjalp oss med å finne ut hvilke farger og hvilke motiver som går igjen. Og det var dette vi brukte som datagrunnlag til å lage selve genseren. Min oppgave i dette prosjektet var å gjøre om det datamaskinen hadde designet, om til et strikkemønster. Og jeg begynte å le litt når jeg så hva den hadde designet, da. Det er en veldig fin illustrasjon på kunstig intelligens. For utgangspunktet så vet jo ikke datamaskinen noen ting, hverken om språk, jul eller juletradisjoner. Alt det den vet er det som den lærer gjennom julesanger og juleestetikk fra internett. Målet med prosjektet her var jo å få en julegenser som er stygg, og det føler jeg absolutt vi har klart. Nå skal det også sies at hvis vi skulle gjort dette på som et ekte prosjekt, så ville vi gjort det på en helt annen måte, både med et mye større datagrunnlag og trent maskinlæring mye lenger. Nå var jo litt av skjermen at du skulle få en stygg julegenser, og da får man sånn som det her når man lar maskinlæringen leve sitt eget liv. Og så fikk vi noen kjempeflinke folk i Competas til å strikke mønstre. Så nå er vi jo veldig spent på å se hva folk syns om genseren. Ah, der kommer den! Oi, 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 ja, den var jo... Rød, blå, hvit. Dette er egentlig en julegenser for... den er veldig hipster, den AI-en her. Det er sikkert noen som synes den er kjempefin å gå med. Kanskje som en sånn morsom greie på fest, kanskje? Den er fin! Alle små nisser kommer, kommer, kommer. Julekveld. Julekveld. Jeg tror den er litt groovy, og julekveld. Julekveld.